Gjedda i Hengelkjønn i Fyresdal er nå forhåpentlig utrydda. I en nøye planlagt og koordinert aksjon, ledet av Veterinærinstituttet, ble vannet behandlet med rotenon. Som tiltakshaver var to representanter fra statsforvalteren til stede under aksjonen. Gjedda skulle jo egentlig ikke ha vært i Hengelkjønn. Men noen fant det for godt å slippe ut gjedde der for en 10 år siden. Artsdatabanken har laget en svarte fremmedartsliste. I den er det lista opp arter som er fremmede for Norge, men også de som er regionalt fremmed. Det betyr at en art har blitt flyttet til et område den opprinnelig ikke fantes i. Sånn er det for gjedda som dukket opp i Hengelkjønn, langt vest i Telemark, og langt vekk fra det opprinnelige utbredelsesområdet, som er rundt Oslofjorden, til og med Vestfold, øst i Trøndelag og i Øst-Finnmark. Normalt sett er jo gjedde en majestetisk fisk, som kan bli både stor og er glupsk. I Hengelkjønn, som er en næringsfattig innsjø, 676 meter over havet, ser den sånn ut. Ganske puslete. Men problemet er at den kan spre seg nedover i vassdraget, som til slutt ender i et av Agders beste laksevassdrag, Nidelva. Det var derfor det var så viktig å fjerne den så fort som mulig. Og forhåpentlig har vi nå klart det.